Truls Ravand Pedersen og Kristine Kvassnes for oss. Det Papagayo E! Og oppdretteren til Papagayo, det altså ekteparet Stenstrøm som står her. Ingrid, vær så god, blomster det der. Og de begge to for dette måleriet som lagt av Margrethe Grav, som viser forskjellige bilder av Papagayo E. Vi avhengige av folk driver med oppdrett og steller med